Og jeg tenker på vår Gud, Faderen i himmelen. Han hadde to barn, de første menneskene som han skapte. Adam og Eva, som gjorde opprør mot han i Edens hage. Adam og Eva var hans mesterverk. De var skapt i hans eget bilde. De var hans eget kjøtt og blod, for å si det på den måten. De var langt mer verdt enn naturen som han hadde skapt. De var langt mer verdt enn fiskene og fuglene og dyrene. Og til og med universet, med milliarder av stjerner og galakser, kunne ikke måle seg med betydningen av disse to. Sol og måne hadde han skapt for å skille på dagene for dem. Livet skulle bestå av både arbeid og hvile. Han hadde jo skapt alt for dem. For at de skulle nyte av det, og at de skulle ta vare på det han hadde skapt. Adam fikk i oppdrag til og med å gi navn til dyrene. Og de skulle være med og utbre Guds herlighet over jorda. Men så leser vi at de spiste av den eneste frukten. Det var en frukt, ett frukttre han hadde sagt de ikke skulle røre. Det var forbudt for dem å smake av det treet. Kunnskapen om godt og vondt. Denne mannen og denne kvinnen som betydde mest for Gud, som ga ham den største glede, som var hans egen familie, hans barn, de var også hans venner. Nå svikter de så totalt. De solgte sin lojalitet til djevelen. Guds fiende. De åpnet opp for mørket. De ble kjent med synden. De ble kjent med ondskapen. Og vi leser at etter hvert som deres etterkommere vokste i antall og bredte seg utover jorden, så fortsatte ondskapen å bare øke og øke. Mennesket hadde sin glede i vold, i hat, i avgudsdyrkelse. Det gikk så langt at det står at Gud angret. Og leser vi gjennom denne historien fra menneskets begynnelse, så beskrives menneskene generelt tilstand, så levde de i et dypt mørke. Det var noen få rettferdige vi hører om. Noah, Abraham og sønnene, Moses, Josva, noen profeter, noen konger i Israel, og kanskje en promille av befolkningen som søkte Gud. Av et oppriktig hjerte. Og vi kjenner det igjen i dag. Kirsten og jeg kom nettopp hjem fra Øst-Ukraina, fra fronten i krigen. Og det er noen mennesker som påstår det at mennesket er egentlig godt på bunnen. Sannheten er den at vi som mennesker er nødt til å lære oss å gjøre det gode. For ondskapen faller oss helt naturlig om vi gir dem spillerom. Og så står det i skriften at i tidens fylde så sendte Gud sin sønn Jesus til jorda. Profeten hadde lovt at en dag skulle Messias frelseren komme. Og mange i Israel satte sitt håp til dette løftet. Keiseren og den romerske hæren styrte store deler av den daværende verden med hard og brutal hånd. Og jødene var okkupert, og de var undertrykt. Og de lengta etter sin befrier. Gutten ble født i Betlehem av Maria. Josef fra Nazaret, hennes trolovede, hadde tatt henne hjem til seg etter en drøm, hvor Guds engel hadde åpenbart seg. Josef hadde ikke rørt ved henne seksuelt, eller vært sammen med henne, fordi at engel hadde forklart at Maria var med barn ved den hellige ånd.
Og engelen sa det at hun skal føde en sønn, og du, Josef, skal gi han navnet Jesus. For han skal frelse sitt folk fra deres synder, står det i Matteus 1,21. Og så blir også Josef mint på profetordet: se, jomfruen skal bli med barn og føde en sønn, og de skal gi han navnet Immanuel, som er oversatt Gud med oss. Jesus vokste opp i Nazaret i Galilea, men da han passerte 30 år, så begynte hans offentlige tjeneste. Apostelgjerningene 10,38 sier det at han gikk omkring og gjorde godt, og helbredet alle som var undertrykt av djevelen, for Gud var med ham. Han forkynte og underviste folket om Guds rike. Han forkynte og kalte folket til omvendelse fra synd, og han viste dem hvem Gud, vår far, er. Jesus sa faktisk at har du sett meg, har du sett Faderen. Og han forkynte et radikalt budskap, hvor han blant annet sa: jeg er veien, sannheten og livet, og ingen kan komme til Faderen uten ved meg. I over 3 år tjente han Israels folke på denne måten. Men nå nærmer påskehøytiden seg, og Jesus og disiplene skulle dra opp til Jerusalem for å feire. Og på denne tiden hadde Jesus begynt å forberede disiplene sine, og han snakket om seg selv, han kalte seg selv for menneskesønn. Og han sa til dem at menneskesønn skal dra opp til Jerusalem, og der kommer de hedningene, i samarbeid med jødene, de religiøse lederne, kommer til å ta livet av meg. Men så sier han, på den tredje dagen så kommer jeg til å stå opp igjen. Og disiplene, de skjønte alldeles ingenting av det han snakket om den gangen. Men vi leser fra Bibelen, vi ser det at etter oppstandelsen til Jesus, så begynner det å demre for dem hva alt dette handler om. Det begynte å gi mening. Når Jesus selv forutså hva som kom til å skje, så melder spørsmålet seg: hvorfor var dette nødvendig? At Jesus måtte dø for siden å stå opp igjen. Og vi vet flere ganger at Jesus sier det, at det er nødvendig for at skriftene skal gå i oppfyllelse. Og etter hvert som vi studerer Bibelen og blir kjent med evangeliene og brevlitteraturen, så skjønner vi mer og mer at det Jesus gjorde og sa før han døde på korset, ikke minst det han sa mens han hang på korset, og det han sa etter oppstandelsen, begynne å forklare hvorfor dette var nødvendig. Det vi skal vite helt sikkert, det at det var ingen som kunne ta Jesus sitt liv. Vi har nettopp feiret påske. Men i 3 år prøvde de å ta livet av han, de religiøse lederne, men de fant ingen mulighet eller anledning til å ta han. Det var ikke mulig å ta han. Men nå nærmer det seg tiden som profeten hadde forutsett. Etter påskemåltidet feiret Jerusalem, så innstiftet han nattverden. Og så ser vi at Jesus overgir seg selv til mørket, og han gir seg over til ekstremt onde mennesker sin makt. Men igjen så lurer vi på, hvorfor? Hvorfor gjorde du dette, Jesus? I Getsemanehagen så leser vi at Jesus ber til sin far med en sånn intensitet og en sånn angstfylld røst. Hans sjel er dypt bedrøvet. Like til døden, står det. Og han ba: Abba, far, alt er mulig for deg.
Ta dette begeret bort fra meg. Men ikke som jeg vil, men som du vil. Den dype angsten og presset var så intenst, sier Bibelen, at svetten ble som store bloddråper som falt ned på jorden. Lukas 22, 44. Hvorfor, Jesus, opplevde du dette? Judas, en av de nærmeste 12 disiplene, forrådte ham med et kyss. Og hjalp de væpna vaktene til øverste presten med å fange ham. I tumultene grep disiplen Peter til sverdet og hogg øret av øverste prestens tjener. Jesus stoppet Peter og sa, stikk sverdet ditt tilbake i sliren. Eller tror du ikke at jeg i denne stunden kan be min far, og han vil sende meg mer enn 12 legioner engler? Men så sier Jesus noe forunderlig, sa han. Men hvordan kunne da skriftene bli oppfylt? Som sier at det må skje på denne måten. Det hører med til historien at i den, til og med i den situasjonen, så leger, helbreder Jesus øret til denne tjeneren til øverste presten. Jesus ble korsfestet mellom 2 forbrytere. Og i Matteus evangeliet så står det at begge spottet Jesus sammen med soldaterne og rådsherrene. Men så sier Jesus noen ting som mest sannsynlig, det er for min tolkning av det, vekker opp og gjør et sånt dypt inntrykk på den ene forbryteren. For han hører mens han henger på korset, så hører han, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Jesus ba for de soldatene, for de romerske offiserene, for de som hadde piska han og pint han og putta tornekron på hodet hans. De som spotta han, de som slo han. De som hadde gjennomhullet hendene hans og spikra gjennom føttene på han. Han ba for dem og ba Faderen om å tilgi dem. De vet ikke hva de holder på med. Jeg tror at et sverd gikk inn i den ene røverens, eller forbryterens hjerte, mens han hang på korset. Så forteller Lukas evangeliet. En av forbryterne som hang der, spottet Jesus og sa, hvis du er Kristus, tenk å drive og spotte mens du henger og skal dø. Det er helt ufattelig. Har du krefter og tid til det? Men det gjorde han. Så frels deg selv med oss! Men den andre tok til motmæle. Refsa han og sa, frykter du ikke engang Gud når du ser at du er under samme dom? Vi er det med rette, for vi får den lønn vi fortjener for våre gjerninger. Men denne har ikke gjort noe galt. Så sier han til Jesus, Herre, husk på meg når du kommer i ditt rike. Jesus sier til ham, sannelig, jeg sier deg, i dag skal du få være med meg til paradis. Var det derfor Jesus hang på korset? For denne forbryteren? Matteus evangeliet forteller at Jesus ropte ut, Eli, Eli, lema sabachthani, arameisk. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hva er det som skjer? Faderen vender ryggen til sin sønn. Kanskje det var dette Jesus frykta mest av alt. Å oppleve adskillelse fra far.
Hvorfor var det nødvendig? Kan det være mulig at Jesus gikk til det ytterste for at jeg og du aldri skulle få oppleve det og bli atskilt fra vår himmelske far? Når Jesus har hengt 6 timer på korset, så sier han, det er fullbrakt. Og vi lurer på, hva er fullbrakt, Jesus? Og så roper han høyt, far, i dine hender, overgir jeg min ånd. Og da forteller Bibelen at den romerske offiseren som var ansvarlig for hele korsfestelsen, mest sannsynlig, han sto nær til korset. Og så hørte han og så det som hendte. Og av alle korsfestelsene som han hadde vært vitne til, hadde han aldri sett noen dø på denne måten. Noen som selv bestemte når han skulle dø, og pusta ut sitt siste åndedrag på denne måten. Og så sier skriften det at denne romerske offiseren sier, sannelig, dette mennesket var rettferdig. Og et annet sted, sannelig, dette mennesket var Guds sønn. Det virker som han ropte det av ren forskrekkelse. Så skjønte han plutselig, jeg har korsfestet Guds sønn. Var det for denne offiseren at Jesus hang på korset? Vi leser i Bibelen at Jesus ble lagt i graven, og på den tredje dagen sto han opp. Den første som fikk se den oppstandne Jesus var Maria Magdalena. En kvinne som hadde blitt befridd fra 7 onde ånder. Hun var en datter av Israel. Hun tilhørte løftesfolket. Men så hadde noe skjedd i hennes liv. Hun var begynt å drifte bort fra Gud, sin himmelske far. Hun var blitt fortapt. Kanskje utstøtt av samfunnet. Men så hadde det kommet en mann langs veien i Galilea som hadde befridd henne og helbredet. Og denne mannen, hun visste ikke hva godt hun kunne gjøre for denne Jesus. Hun elsket han så inderlig og dypt. Hun hadde vært med i den flokken, stor flokk av kvinner som fulgte Jesus, sier Bibelen. Og en stor gruppe kvinner fulgte med litt på avstand når de så Jesus ble korsfestet på korset. Og de gråt, og de sørget. Maria Magdalena hadde vært med på hele reisen. Sammen med disiplene. Og nå hadde hun vært vitne til korsfestelsen. Hun var full av sorg og skrekk. Men hun var kommet til graven for i det minste å stelle den døde kroppen til Jesus. Salve denne kroppen. Det var det siste hun kunne gjøre for ham. Og det står at hun var utenfor graven. Hun gråt. Og helt sikkert fortvilet og forvirret. Og så ser hun at graven er tom. Og så ser hun da en som hun trodde var hagevokteren, som muligens visste hvor kroppen til Jesus var lagt hen, så hun spør. Og da hører hun en røst som sier, Maria. Så kjenner hun igjen. Rabuni, roper hun. Rabuni! Rabuni! Mester, lærer! Fra å være i dypeste sorg, så bare, hun er totalt sjokkert.
Så det står at hun kaster seg ned. Og så kan vi, du kan se deg for deg, så sier Jesus, Maria, du kan ikke holde fast i meg. Ikke hold meg fast, for jeg har enda ikke gått hjem til min far. Men så gir han henne et oppdrag. Han sier til henne, gå og fortell mine brødre, og si til dem, jeg farer opp til min far og deres far, og til min Gud og deres Gud. Var det denne kvinnen som Jesus døde for? Var det denne kvinnen han stod opp igjen i for? Helt sikkert. Men hvis vi leser også videre i Bibelen, så skjønner vi det at Jesus døde for alle mennesker. Han døde for den romerske offiseren. Han døde for denne forbryteren. Han døde for denne utstøtte kvinnen. Og mange, mange mer. Han døde også for noen av fariseerne som begravde Jesus, som var av de lovlærde. Men Bibelen sier det at problemet er at alle har syndet. Og Romerbrevet 3:23 sier, for alle har syndet og mangler Guds herlighet. Og så står det, men ufortjent og av hans nåde blir de kjent rettferdige, frikjøpt i Kristus Jesus. Var det noen av disse tre personene som vi hørte om her, som fortjente nåde? Ufortjent. Dette er egentlig historien om meg og deg. Alle disse som vi har lest om, fikk oppleve Guds ubegrensede nåde. Ikke fordi de fortjente det, men fordi de omvendte seg og trodde. 2. Korinterbrev 5:21 sier at Jesus ble gjort ett med vår synd og urettferdighet på korset. At vi skulle få hans rettferdighet. Guds egen rettferdighet i gave. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred. Wow. Dette er vanskelig for forstanden vår å gripe. Men den som har tatt imot Jesus Kristus har kjent kraften i dette evangeliet. Og han forstår litt. Eller hun forstår litt. For jeg har erfart at evangeliet er Guds kraft til frelse. Synden og mørket i ånd og sjel har blitt renset bort. Kjære venner, hva gjør vi med dette her i dag? 2023, Bergen. Og jeg vil avslutte med å si det sånn. Det viktigste som du og jeg kan gjøre, det er å følge Bibelens ord. Og gi gjensvar på dette evangeliet, sånn som Bibelen beskriver det. Han sier det at dersom med din munn bekjenner at Jesus Kristus er Herre, og ditt hjerte tror at Gud oppreiste ham fra de døde, da sier Bibelen at du skal bli frelst, og at du skal bli rettferdig for Gud. Alt er gjort klart, men vi må gi respons. Poenget er ikke at vi skal be en enkel bønn her. Poenget er ikke at du skal rekke opp handen og si ja her. Poenget er ikke at du skal komme fram her i gudstjenesten. Det som er viktig for Gud, det er den beslutningen som tas i ditt indre her og nå. Og når du går ut av dette rommet her, vil du fortsette å bekjenne Jesus Kristus som Herre til mennesker og Gud? Vil du holde fast ved troen? Om den føles liten eller stor, det spiller ingen rolle.
Vil du holde fast ved troen og si ja, jeg tror Jesus at du stod opp igjen ifra de døde for at jeg skulle ha evig liv, få evig liv og ha evig liv og ha håp. At du vil følge Jesus av hele ditt hjerte, det er det som betyr noe. Og jeg tenker det, og jeg sier også til du som følger med på skjermen, du sønn og datter, det er tid for å komme hjem til din himmelske far. Det er der du hører hjemme. Kom hjem, han venter på deg. Du som er i dette rommet her, nå er tiden kommet. Du vender deg til din far i himmelen, i ditt hjerte. Legge bort alle unnskyldninger, alle forklaringer, alle innvendinger. Bare si ja til han. Så vil han forklare for deg de tingene som vi enda ikke forstår. Skal vi be sammen? Kan jeg få lov å lede deg i en bønn? Kan vi be sammen alle sammen en enkel bønn? Og gi en gjensvar på dette evangeliet. Disse gode nyhetene. Fantastiske nyheter. Himmelske far, kan vi være med? Bare be ut hvis du vil. Kan du bare be ut? Himmelske far, jeg takker deg for at du elsker meg. Takk for at du sendte din sønn for å frelse meg, for å berge meg. Takk, Jesus, for det du gjorde på korset. Takk for at du stod opp igjen ifra de døde. For at jeg skulle få evig liv. Jeg ønsker å gi mitt liv til deg. For du ga ditt liv for meg. Jeg gir mitt hjerte og mitt liv til deg, Jesus. Jeg tror, Jesus, at du er Herre. Jeg tror at du døde på korset. Jeg tror at du stod opp igjen ifra de døde. Og det vil jeg basere hele mitt liv på. Det vil jeg satse alt på. Og jeg takker deg for at du er den som forandrer mitt liv. Priser deg for det, Herre.